Norge er glad I både SUV-er og hybrider. Nå har Honda kommet med ny CR-V, som da SUV, med hybrid. Da bør jo nordmenn være fornøyd. Kanskje ikke helt, for han ikke lavbar. Så dette blir mer å sammenligne med Toyota sine hybrider, som for så vidt selger veldig bra. CR-V ikke likt bygd opp som Toyota. Det minner mer om Mitsubishi sin variant. Her har du en 2 liter med 143 hester og 175 newton, som I hovedsak drar en svær generator, som igjen fôrer en 184 hesters elmotor med 315 newton, som igjen drar hjula. Dette her på en måte en elbil med bensinmotor, og ikke noen range extender. Han har også et lite batteri som gjør at du kan kjøre et par kilometer på strøm, men I hovedsak så det motoren som drar en elmotor. Hybriden fås med 2- og 4-hjulstrekk. Vi kjører 4-hjulstrekk her nå. Da skulle man jo kanskje tro at det var en elmotor bak der, sånn som Outlander har, men det det ikke. Det drivverk mellom for- og bakhjul, som visst nok skal bedre stabilitet og framkommelighet. Det får ikke vi testa her I solrike Sevilla, men det får vi komme tilbake til I Norge. Mellom 80 og 120 kilometer så skal motoren kunne kobles direkte sammen med hjula. Det gjør den akkurat nå. Nå har vi et lite tannhjul midt I den drivverksvisningen. Med samme ny gass så forsvinner den. Da løser han ting på sin måte. Så hvordan oppleves hybridsystemet? Jo, når du starter den, så starter den på et kanskje litt kunstig høyt turtalsnivå. Det blir borte med det samme du kjører, så hører du ikke egentlig motoren noe særlig. Når du kjører jevn fart, sånn som vi har nå, 80 km I timen, så hører du egentlig ikke motoren. Men gir du gass og jager, så hører du at turtallet reiser himmelhøyt. Men sånn det med de biler, og heldigvis støynivået ganske lavt, så det ikke noe stort problem. Alt I alt så funker denne hybriden veldig greit. Du har jo en EV-knapp, Econ og Sport. De tre knappene kunne de like gjerne fjerne egentlig. EV skal gi deg mulighet til å kjøre et par kilometer på ren strøm, opp til 60 km I timen. Det funker ikke. Du kan trykke på den, den gjør som den vil. Sport, hva I all verden det på en bil med 184 hester? Her får du garantert aldri nakkesleng når du gir full gass. Du har paddle shift. De kan man også like gjerne fjerne egentlig. Det de fleste I vanlig daglig bruk. Du kommer aldri til å bruke dem. Du regenererer jo når du bremser uansett. Så det bare ekstra gadgets for de mest interesserte. Da det kanskje mer interessant å vite hvordan han kjører. Honda CR-V jo en stor bil. Du får den som 7-seter hvis du ikke velger hybrid. Og sånn kjører han også. Du har en ganske mjuk og behagelig fjæringskarakteristikk. Men allikevel føles bilen såpass lang og brei at du ligger flatt og fint rundt svingene, samtidig som den demper veldig godt. Vi har kjørt over noen veldig skarpe fartstopper blant annet. Det takler den veldig, veldig bra. Ikke all verdens med dekk og vindstøy heller. Noe det jo selvfølgelig. Men ellers så føles denne bilen ganske støysvak og fin egentlig. Så var det touch and feel. Når du setter deg inn I denne bilen her, så føler du kjører noe gammelt egentlig. Dette har vi sett før. Det kommer mest an på måten dashboard utformet på, med litt trepaneler. Du får det I sølvfinish også. Se hvordan skinnseten her. Den lille skjermen som ser stor ut før du slår den på, med grafikk fra tidlig 2000-tall. Plastikk head-up. Knotter på rattet som har dårlig funksjonalitet og ser gammelt ut.
ut. Det var jo 12-veis elektriske stoler, og du har jo knallgod plass baki.